Hallo, hallo YouTube. Velkommen tilbake til en ny episode av Ludvig spiller Super Mario Galaxy. Nå er det en stund siden jeg har spilt inn episode av dette her, så jeg... Unnskyld meg hvis ikke jeg husker alt av hva vi drev med. Men det jeg husker at vi drev med sist var denne verdenen her. Jeg er ikke sikker på hvor langt vi kom en gang. Men vi får se. Skal vi se. Ok, så vi kan ta Grand Star-tingen nå. Den er ferdig. Veldig rar den Reynolds-tingen var nå. Så er den vi. Nei, ikke den. Ikke den. Å, herregud. Så er jeg bare... Så der, jeg måtte bare flytte på den sensor-tingen. Sånn. The Vaulting Fortress. Hva er dette for noe? Alright, alright. Jeg tror vi bare skal komme oss på toppen. Jeg tror bare det vi skal. Ok. Hva er det du sier da? This has a floating fortress, we call it the Burrow Base. But nobody using it now, so we're just here for upkeep. Nice. Oi. Ikke gå under vann nå da, Mario. Du skal... Oi. Skal vi videre oppe her et sted? Altså at vi må under vann for å komme oss videre, kanskje? Ikke spør meg hvor vi skal, altså. Vi får se under vannet. Det ser litt sånn ut som at vi skal litt. Ok. Ja, det er ikke noe her nede heller. What? Alright, så vi skal... Hva er det du gjør? Kanskje vi skal inn i det? Oh shit, ble jeg truffet nå, eller? Nei, nei! Yes, jeg greier nå. Ok, nå er vi på toppen, eller? Så det skal ikke se ut som at vi kommer og ser på toppen, eller på toppen. Oh! Damn you! Hva i... Hva skjedde nå? Åh, jeg må svømme bort til røret igjen, ja. Ok, det er ikke verre enn det. Skal vi se. Så der. Så det der er vann, altså, så jeg kan ikke gå på det greiene her. Neida, det sier seg selv at vi ikke kan gå på vannet, det er ikke Jesus heller. Au, fuck. Au, fuck! Nå sitter jeg veldig fint i det, altså. Jeg har ett liv igjen. Treff da! Ok, den hjelper ikke, da. Han da. Die! Hvorfor den ikke ser ned? Alright. Kan vi bare stå her og få en sånn bullet-bil til å følge etter oss? Det er det vi skal, tror jeg. Ta en litt sånn rar vri. Nei, det gikk ikke. Wow. Jeg må passe meg litt. Jeg har liksom... kun det livet her igjen. Så dør jeg. Men kom igjen nå. Dumme ballpills. Kom igjen, ballpill. Nei! Nei! Så døde jeg.
Spiller jeg litt dritt innimellom. Jeg tror ikke vi skal gidde å prøve å få tak i alle stjernene i spillet her, altså. Så stjernene her kan den at jeg bare... Hvis jeg ikke får til nå, så tror jeg bare gir opp. Jeg tror vi bare kan gi opp den her. Det var ikke noe morsom stjerne. Og vi må ikke ha den her for å greie oss. Så jeg tror egentlig vi kan hive oss på The Grand Star, eller? Ser litt sånn ut. Så er det en ny boss. Skal vi se hva det er. Bosses Junior Sageship Armada. Vi kan ta den. Og så kan vi se på den nye galaksen min, dere. Og så avslutter vi episoden etter det. Vi får se. Sinking the Airships. Jeg husker ikke den her, tror jeg. Jo, den har jeg spilt før. Yes. I remember. Jeg husker ikke hva bossen var da, men det finner vi sikkert fort ut av. Og det er så kul sang da, jeg. Digger den sangen her. Åh. Shit, jeg traff meg. Hva er sannsynligheten for det? Au. Åh, nice. Det var faktisk litt smart laget. Det synes jeg. Oi, det er... Rone høle. Rone høle. Shit. Hvor er... Hvor skal jeg? Opp dit, da. Ok, så skal jeg mate han der. Er det sånn det? Nei, det er vel sånn. Shop, det er det jeg skal kalle det. Ny boss. Død, sant. Hva er han der for nå? Er det en toad? Han lyste veldig. Mario, you finally made it. I was starting to worry. Jeg er ikke flink til å lese. Fikk veldig voice crack stemme-aktig. Skikkelig pubertetsgutt. Eller hva jeg skal ha for. Si. Der tok vi den. Ok, så bossen er her. Plass. Shit, det var bugget. Jeg bare flyttet tilbake. Oi, det. Wow. Lovig. Oh, shit, jeg overlevde. Ok. Åh, jeg bare ta av. Nei. Fikk jeg ikke flyttet hans. To min tilbake der, så det går bra. Bowser Jr., hva er det du vil meg? You just don't give up. Fine, then I guess I just whip you myself. You want this grand star so bad, you're gonna have to take it from me. Oi. Det er som å ta... Oi. Det er som å ta... Her har vi nå. Men det er faktisk som å ta godt ut fra en baby, for Bowser Jr. er jo en baby. Rone nå. Alright, alright. Der. Åh, så skjøt den akkurat i sekunden. Stygg. Jeg hater deg, Bowser Jr. Ingen liker Bowser Jr., altså det... Nei, jeg har ikke noe særlig imot han, men han... Kunne gitt seg med å være så kul. For så kul er han altså ikke. Ja, dette er den første Mario-bossen som ikke har tre liv, eller? Jeg synes det også var dritenkelig. Hvorfor ble den enklere på slutten enn det han var i starten? Det var jo teit, da. Var det hele bossen? What? Den var easy, da. Da fikk vi en Grand Star til, da. Det var supert. Hvor mange Grand Stars er det vi har nå? Det er så lenge siden jeg har spilt Mario, så jeg husker virkelig ikke hvor mange vi har. Men vi har vel... I hvert fall fire, tror jeg. Jeg tror det er vår fjerde nå. Vi får se. Den siste Grand Staren må du ta siste boss for å få tak i, tror jeg. Nå skal vi stikke helt her. Ja.
Ok, så da har vi et siste område som vi unlocker nå, da. Det er den på toppen, er det greit? Det er den der også. Kan jeg ikke huske å ha vært i, men sure. Husker sikkert verden, da. Ny galakse der, ja. Ja. Det er supert, vet du. Thanks to you and your friends. All of the domes and the level are working again. Once the engine room on the upper level has power, the whole observatory will be working. Then the Comet Observatory will fly as a starship once again. And you will be able to fly to your special one in the center of the universe. Vi får save. Dette her er jo supert. Vi får gå og se på den nye galaksen som vi gjør nå, da. Se om vi kan ta noen baner der også. Rekke av fall hjembane før vi har sluttet. Det tror jeg. Mario er så treg. Hun treffer opp på hodet hans, og stakker. Enemy base spotted. We're detecting massive energy spikes. What are they doing there? Nei, si det. Jeg vet ikke. Er det den vi skal i først? Er det ikke det? Gusty Garden Galaxy. Jeg kan ikke huske sånn super mye fra den galaksen der, dessverre. Men jeg har spilt den, det er jeg helt sikker på. Ok. Det er den, ja. Jeg husker den nå, når jeg faktisk ser den. Og det er lenge siden jeg har spilt på avbanen her, ass. Shit, den sangen hørte seriøst ut som Pokemon-sangen. En som Pokemon-sang er egentlig helt virkelig Pokemon-sang. Det er vel den... En som du kommer i kamp... Når du kommer i kamp med en Pokemon eller et eller annet sånt. Det hørte sykt ut som den jeg helset med, for jeg hører bare venstre-lyden eller noe sånt nå. Jeg hører ikke Mario-lyden så godt, jeg hører mest... Dere vet, i headset så er det sånn høyre og venstre lyd, altså stereo. Jeg hører bare venstre siden av stereoen, og da blir det veldig fucka lyd. Åh, ja, ok, nice. Ok, hvor er det du skal på denne øya der? Kom oss bort, faktisk. Jeg trodde vi måtte lande på toppen der, så jeg ble litt sånn, oi shit, nå gærer vi ikke. Og det hele hemmeligheten. Nice. Å, kan vi ta den? Naja, det er mer i hjertet. Hvis jeg slår mer, så blir det mer ødelagt. Er det sånn der, ja? Ok. Hvor skal jeg nå? Lukk på den. Skal bort hit, eller? Vi prøver, er vi. Men jeg er helt sikker på om vi skulle i det hele tatt. Hvordan? Jeg visste at en av dem var en sammen, også. Hva var det som var der? Han ville bare... Nice, vi stikker av dine. Du har tås han! Oi! Tås han, da! Hva driver du med? Nei! Det var ikke jeg som skulle dø, da. Hva er det for noe dritt? Oh, damn. Er det hele banen på nytt, eller? Nei, vi spawner rett her, ja. Ja, det er ikke så langt ut. Ok. Da er det han borte her vi skulle drepe. Og så er det han plantet der. Så kommer vi til alt store. Ja, nå stemmer det. Nå skal vi ta den på en ordentlig måte, tenker jeg. Åh, dem. Nei! Skjerp deg nå, Ludvig. Du greier å ta en plante, det... Du har jo grønne fingre, sier mange. Det er så greie. Åh! Var det bare for å tekke seg livet?
Alright, alright. Det må være noe her, da. Ah, nice. Det var bare å ta den. Hvor er vi nå? Noe fiender her? Ja, det er lov. I got him. Ok, hvor er det den skitten her? Må skitten her på den øya vi skal til, eller? Over til kanina. Hvor er den dumme kanina? Han står der. Ok. Think you can catch me, boing. Tror jeg kan fange deg, ja. Get back here, you stupid bunny. Går den denne veien igjen, da? Kom her, din lille dritt. Hvor er du? Nei! Der hadde jeg den, jo. Der fikk vi den. Ok, ok, you got me. Here, take this. Ja, nice. Da fikk vi stjerna. Den jeg ville ha, vet du. Jeg vil ikke slåss med deg. Fete rødleggeren greier for meg å runde hele dritten. Han greier faktisk å banke en stygge skilpadda med pigger på ryggen. Det er ikke bra, altså. De som lagde Mario må ha røka noen skikkelig sterke saker. Liksom finne opp en skilpadde med pigger på ryggen. Hva er det for noe? Hva er det for noe? Ja, men ja, save gamen er kanskje lurt, det. Men jo, tusen takk for at du har sett på denne episoden. Trykk like og trykk abonner, så ses vi neste gang. Ha det bra!